Jeg lagde denne videoen her for å bekle et par av de spørsmålene som jeg har fått, som jeg fikk på den Q&A-en her da. Jeg skal begynne med å svare på et spørsmål angående eksplosivitet. Jeg velger å dele det i svaret på flere spørsmål samtidig. Det er mange av spørsmålene som går på mye av det samme. Det er jo i teorien hvordan øker vertikalspenst, hvordan får et bedre innhopp av kant, hvordan behøver som målvakt, og egentlig mange spørsmål som går i teorien innenfor det store begrepet eksplosivitet. Så jeg ligger først og fremst på å bekle slik spørsmål med en start med en begrepsopplaring. Den første er jo da, hva er eksplosivitet? Jo, eksplosivitet er stor kraft produsert hurtig, eller kraft ganger hastighet, delt på 10. Hva er det så vi legger i det å være eksplosiv? Jo, alle aksjonene som du trenger å produsere stor kraft hurtig. Det kan for eksempel være hopp, det vil legge spenst eller retningsforandring, som finte, eller sprint, kast, spark, og så videre. Så det vi må skjønne er at alle de bevegelsene her stammer fra en viss form for eksplosivitet. Så klart trenger vi å trene spesifikt for å få et bedre innhopp fra kant, så trenger du selvfølgelig å trene på innhopp fra kant, spesifikke med leddvinkle, hvor mye bøy du har i kne, hofta, og så videre. Men alt ligger i grunnen av en form for eksplosivitet. Så å bli mer eksplosiv, det å kunne produsere stor kraft hurtig, vil bringe overførbarhet til for eksempel da finte, hurtighet, hopphøyde, og så videre. Og derfor ofte også sier at det vi ønsker å måle er vertikalspenst, fordi vertikalspenst er en indikator på eksplosivitet, hvor hurtig du greier å produsere stor kraft. Eller for eksempel en reactive strength index, som fra det innlegget som jeg postet for et par dager siden. Så kommer vi videre på hvilke faktorer er det så som spiller inn på å bli mer eksplosiv. Og det er her det begynner å bli veldig komplisert. Og det er derfor at jeg sier, jeg vil gi et fasitsvar på hva du må gjøre for å bli mer eksplosiv. Da det du trenger å gjøre er å bli bedre på de kvalitetene som du sliter mest med. Da for eksempel maksimal kraftproduksjon, hvor sterk du er, hvor mye kraft du greier å produsere. Hurtig kraftproduksjon, hvor fort du greier å fyre de motoriske enheter, hvor fort du greier å produsere den kraften. Altså hurtig og kraftfull kontakter, og det er da effektiv bruk av stretch shortening cycle, altså i det du treffer bakken, at du er kjapt opp igjen, for eksempel i et sats. Og så er det området som ofte blir oversett, nå er veldig viktig eksplosivitet, mobilitet, for eksempel ankel og hofte og stabilitet, kjerne, ankel, kne og hofte. Hvis jeg skal prøve å gjøre det litt lettere, så kan vi gå tilbake til en begrepsavklaring. For å skape stor kraft hurtig, som altså var formelen for eksplosivitet eller power, så må vi kunne skape stor kraft hurtig. Ofte det vi kaller peak force, den totale kraftproduksjonen vår. For eksempel tung styrketrening, som klapper markløft, knebøy, rumensk markløft, bulgarsk utfall, split squat, er øvelse der vi trener på det. Ofte i fra 80-95% av NRM, med reps alt fra 1-5-ish. Og så er det jo det å skape stor kraft, peak force, og så er det å skape den store kraften hurtig. Det å kunne rekruttere flest mulig raske muskeltibere, raskest mulig. Gjennom for eksempel plyometri, hopp, sprint og så videre. Og så enkelt er det i teorien. Tung styrketrening pluss et par hoppøvelser og litt sprint, så er vi så å si i boks. Men vi har også subkategorier under det her, som er overvist å være veldig effektive. Som speed strength, peak power, strength speed øvelse, fra den force velocity kurven som jeg viste tidligere. Og de her er et spektrum, i et spektrum mellom blanding av tung styrketrening og plyometri. Det er en sånn mellomting. Det kan være frivending, rykk, snatch, knebbøyhopp, clean pull, knebbøy med 50-75% av NRM. Det er ofte øvelser der du fokus på å produsere
stor kraft. Raske spillet. Ja, så det egentlig veldig vanskelig å gi et generelt svar på et emne som så, eller som trenger å bli så individualisert. Men bli sterkere, få bedre mobilitet, bli mer stabil, og så krydder det litt med hopptrening og sprinting, så er du ganske safe for å bli mer eksplosiv.